en god plassering og den første tripperen til Japan I kvinnenes renn I den største bakken I verden. Den største storbakken I verden. Oi, så får vi nesten fall her på Maruyama, som vi var inne på en god flyver. Hun flyr jo bakken ned her. Ja, det et fint hopp, og utrolig godt å finne en svedeposisjon som bare følger bakken. Har ikke noen all verdens høyde på det punktet her, men så det akkurat så bare stramme opp og henge nedover. Ser ut så god kontroll, men får også litt sånn tyngdeføring over på den høyre foten I nedslaget, og det blir etter hvert djup, og da blir